Pleide å slå han hardt, så han datt ned. Og ble lei seg, men heldigvis så trøstet han etterpå, så han ble glad. Tenk Peter, er det mulig å fatte at du går her og bare studerer matte? Tenk på alt det som du kan finne på i år, som du fyller 24 år. Å Peter, å Peter, å Peter. Jeg bor ved siden av pizzabaren. Det vil si at jeg spiser mye pizza sammen med Silje. Og jeg regner, og jeg tørre samfunnssannet i år så videre. Og jeg savner ikke om Pavel. Han var bare en liten redone. Og jeg savner ikke vodka. Du kan jeg si om byen! Hipp og over meg! For jeg er 24. Gi deg pult på meg! Jeg er 24. Gi deg pult på Peter! Ja, når jeg kommer hjem, da kommer jeg til å si til Cecilie: Men Cecilie, kan du ikke bake den største kaka? Og så kommer jeg til å ringe til Pavel og si: Din lille drittråd, du skal ta husordning og sikkert til deg til stormåned! Og så kommer jeg til å åpne matteboka. Og så kommer jeg til å legge meg av verdens lykkelige 24-åring! Å Peter, å Peter, å Peter, å Peter, å Peter.